Ja, da sitter jeg her foran mitt QuickTime-kamera eller opptaker og gjør et opptak. Og jeg tenkte, for jeg sitter med et opptak så langt tilbake som i 2009, 16. mai 2009, og sitter og lytter til den innspillingen jeg gjorde da jeg bodde nede på Knapper i Nord-Odal i Hedmark. Og la oss høre litt hva jeg sier den gangen. Skal vi se hva... Skal ikke se oppfølgende sånn apparatur som dette. Jeg vet jo som tegner og sånt. Jeg har jo suttet og tegnet høydevis av mennesker. Jeg husker det første stedet på mitt på Statellet. Det i, 68-60 tror jeg på kaféen der. Lille kaféen nede i kaja, brygga. Jeg husker ikke hva den het, den kaféen, det er så mange år siden. Men i hvert fall satt jeg der og tegnet noen venner. Og da husker jeg dem liksom, så satt jeg, hvordan skal jeg sitte? Hvordan skal jeg se ut, liksom? Det var liksom, de stivnet helt, så jeg slapp av. Ja, det var litt fra det opptaket. Det ligger nå ute på min vegg. Dette opptaket fra 16. mai 2009, hvor jeg snakker om det å kommunisere, ikke minst via kamera og sånt, og benytte av det via chat og andre muligheter. Og som jeg også gjorde på Knapper i Furuholsveien 25 var det vel det het, da jeg bodde der. Og nå sitter jeg her i Oldefjord og gjør et tilsvarende opptak fra stua mi her. Jeg bor i Oldefjord. Dagen før 17. mai, nærmere bestemt den 16. mai. Og vel, nå venter jeg på at i Finnmark skal publisere de her valgresultater fra avstemninger her i Finnmark om for eller imot sammenslåing av Troms og Finnmark, som vi får vel presentert rundt klokka 9:00 nå i Finnmark, og også på sidene til fylkeskommunen i Finnmark vil de presentere det endelige resultatet, både med avstemninger lokalt i kommunen med papirstemmer, og også de som har stemt via internett på dette om man skal stå seg sammen med Troms når det gjelder fylkessammenslåinger for Finnmark og Troms. Og vi får da det totale valgresultatet av den avstemningen som har gått ifra 7. mai til nå mandag 14. mai, og er endelig da avgjort, og nå får vi endelig da presentert resultatet av dette. Vel, som sikkert mange har fått seg med seg nå de siste dagene, eller siden i går, så startet da NRK 1700 ansatte ved NRK som er i streik, journalister, slik at vi ikke får noen nyhetssendinger. NRK Finnmark har ikke noen sending, og heller ikke sentralt noen nyhetsoppdatering. Vi ser bare TV-programmer i reprise fra det som er produsert før 15. mai 2018, som er mulig å få sett. Ellers er alt ny produksjon, sånn som for eksempel 17. mai-toget i morgen, vil det ikke bli noe sendinger fra. Så langt vi vet, nå er det Senterpartiet vel som har foreslått at man bør få mulighet til å få sendt det sendinger, men da er det mange innen fagbevegelsen og ellers og journalistene også som protesterer og sier at streik er streik, og det er ikke grunn for å
avbryte streiken akkurat på grunn av 17. mai-sendingen fra Karl Johan og ellers rundt omkring i landet. Så det ser ut til at det ikke blir noe 17. mai-sending. Men jeg har i hvert fall undersøkt såpass at kroa har åpen fra klokka 1 til klokka 6 i morgen med middagsservering. Da har du noe grillende mat eller noe, og ja, var det sånn her lammeskalk, eller hva det heter, som de serverer i morgen, så jeg kommer nok til å dra dit ned og spise middagen, tenker jeg, i morgen, så godt det lar seg gjøre. Jeg var jo her for noen dager siden på kroa borte i Skaidi og spiste buknafisk, og det gjorde jeg med ikke helt så godt resultat. Det var litt slitsomt med gaffel og kniv å få i seg den fisken, men jeg greide den slutt ved hjelp av litt med fingrene og sånt å få i seg både fisk og tilbehør den gulrotstuingen som det vel var laget til. Nå hadde de servert også poteter til, men der smakte jeg bare, ja, var det en tredjedel eller knapt nok det av en potet, for etter at jeg fikk diabetes 2, så har jeg kuttet ut dette med å spise poteter til middagsmat og annet. Så nå blir det uten poteter som regel. Jeg vet ikke hva de serverer i morgen, om det er poteter til denne skanken, eller hva av tilbehør til den. Men i hvert fall er den veldig god, denne lammeskanken, eller hva den kaller den for. Så jeg gleder meg på mange måter, så får jeg se, jeg får vel kanskje ta med meg en skje eller noe sånt, hvis det blir litt problemer å få i seg alt. Det er jo det å løfte opp hånda til munnen og få skjea til å stå i ro, sånn at jeg får maten inn i munnen, som er problemet, og spesielt når jeg bruker gaffel, som man vanligvis får tildelt, så er ikke det så lett, men så skjelver han og styrer handa eller gaffelen inn til munnen, så man får alt i seg. Så det kan ta veldig lang tid før det lar seg gjøre. Men i hvert fall så har du mulighet nå til å lytte ut på et par opptak, både fra 2009, fra knapper, og også noen opptak senere på video jeg har gjort den 16. mai i de forskjellige årene fra 2009 og frem til i dag. Og dette blir et av de nyeste opptakene i så måte. Så følger man litt med på det som skjer ellers rundt omkring, så godt det lar seg gjøre, uten at man, i går var det første dagen det ikke var distriktssending noe, det var sending på NRK Sápmi, nyhetssendingen klokka, er det 5:30 den her, det klarte de å få til å mulige den greier, det videre med redusert mannskap, men som sagt, så er NRK mer eller mindre død, sånn helt med det aller ferskeste også på websidene der, så det er ikke så godt å følge med. Og ellers sånn som aviser, sånn som i Finnmark, de våkner jo ikke før i 8-9-tiden eller senere på dagen, og man får noen nyhetsoppslag, mens man kan lese på VG i hvert fall noen korte nyhetsbulletenger i løpet av natta. Og det bruker jo vanligvis å være en liten, kort 2-3 minutters nyhetssending på nattetimen igjennom hver faste time. Men det er det ikke av noe av, og heller ikke kun musikk som sendes nå på NRK. Mens på TV så sender man det repris av gamle programmer og sånt som er mulig å se, men noe nytt blir det ikke noe av, ikke før streiken med de streikende journalistene blir avblåst. For noen år tilbake, den gode år siden var det vel, de holdt vel ut i en måned, eller var det 14 dager også en periode, med en slik streik. Så vi får se hvordan det går av stabelen, denne streiken i NRK.
Nå det jo mulig, og jeg bruker å se på de her nyhetene på TV2, og i går glemt nyhet av nyhetssending både klokka 9 og klokka 1, og klokka det 6:30 der på kvelden. 18:30 det nyhetssending på TV2, og så klokka 21. Men jeg glemte det helt av, så det blir ikke mye nyheter å få sett på TV i går i hvert fall. Så i hvert fall, det nå sånn ståa for øyeblikket, så vet du om det. Så da takker jeg for meg og ønsker deg en fortsatt fin torsdag, onsdag 16. mai 2018, og klokka nå 08:30. Så hei da, og fortsatt fin dag, og fortsatt fin uke til deg.